Jo, her har jeg laget en Tesla-coil. Det er da en liten dings som kan lage et veldig sterkt elektrisk felt. Og det er det som gjør at strømmen kan gå rett gjennom lufta da. Det er da akkurat det samme som når du ser lyn fra himmelen. Som dere kan høre, så er Tesla-coilene da i stand til å spille musikk ved å skru den av og på ved disse frekvenser. Bakeriet er et åpent verksted. Det er en plass du kan komme med dine egne ideer, få hjelp til prosjektene dine. Enten det er 3D-printing, laserkutting, programmering. Det er en plass der du kan være fri og møte folk fra andre institutter og retninger.